Kurt Cox, Bird Cox, Kamsaks and Gay Crocs, Murd Rock. Hei alle sammen, hjertelig velkommen til enda en MSP-video. I dag er det sammen med Johannes. Oi, faen, det er rådig. I dag tenkte vi å starte på en helt ny karakter. Vi skal gjøre på norske server, vi skal gjøre på svenske servere. Spela nu. Börja med at velja en tjej eller en kille. Så vi starter med en kille. Ta den i midten, han er litt rumpahaka. Den her? Så det er litt sånn sterk, oi. Å, herregud. Det er litt sånn pakket. Litt ondskapsfull. Kanskje vi skal lage en litt sånn alter ego, litt sånn... Vi tar det. Litt sånn slemt, det er noe kjempegøy. Ja, men ingen forstår han. Nei. Å, ok, oi. Vi lager sånn persisk mafia her. Oi, vi må ha gull her, da. Sånn gull. Det blir ikke det bra nok, det. Jeg synes det er bra nok, ja. Kom inn i action. Hva skal den fyren hete, da? Vi må ha noe svensk, da. Sven. Sven Tore. Det klinger. Sven Grevling. Altså, det passer jo litt, da. Ja. Sven Grevling. Det er litt sånn litt i samme bane som en rittemus. Ja, ok. Jeg ser igjen at det er litt sånn dyre tema. Ja, ok, Sven Grevling. Vi kommer til Movistar Planet. Hva kul, hva? Ja, det er så kul, Sven Grevling. Spel Crazy Card. Hei. Hei. Vent da. Tror du blir venner? Ja, vi blir venner. Å, shit! Ja. Hva faen? Ja, vi drar jo babes i tusen her, jo. Sven drar, ja. Hei. Hva bra. Oi. Dette er bare øving. Det er bare litt øving. Fordi jeg tror ikke det blir noe mellom oss og Elastar 2014. Jeg tror ikke svensken var imponert henne noe særlig. Chatter med en snygg kid. Hva betyr snygg? Ryddig. Ja, men det er sånn ryddig pen. Jeg vet ikke om hun snakket med om at hun mente oss, da. Eller om hun leker liksom hard to get, eller hva? Nei! Fråga om Elastar vil bli din flikvenn. Sven Grevling. Hur gammal? 17 och 19. Nu ska jag bara spörsmål och sätta tillbaka. På med dig. Sitta och 19, nå med dig. Ja, men jeg tror vi liker at vi er litt eksotiske. Ja, at vi er litt, er litt sånn... Vi har to forskjellige personer, liksom. Litt sånn, litt språkvansker. Ja, vi skal bare spørsmål deg tilbake. Elskling, hvor gammel er du? Sittan! Hva, baby, fatter du ikke? Hva heter det med deg? Jeg er fra... Norge. Ja, Norge. Jo, ikke riktig. Ser du på Pippi Lang? Strumpa? Er det noe å si på? Nei, men det funker. Oi, hva faen? Og det ble rumpa. Og... Det er rumpa, jeg går ikke. Vi plutselig prater svenske, da, nå. Hæ? Dette er for å snakke noe. Just sweet. Kom fritt. Hva er det du preker? Gjerom, søtt da. Nå skal vi prate. Ja, ok, hvis vi beslår over på norsken da. Åsen Harure. Er du fortsatt kjæreste med det? Ja. Hun er veldig tålmodig der. Jeg tror det er forholdet om ikke vært så lenge. Jeg tror vi slår opp. Nei. Snakker selv, jeg står. Ja, men hun forstår ikke norsk. Nei, vi må skrive en forklarelse da. Jeg vet vi har mye historie sammen, men... Jeg tror at vår språklige barriere holder oss fra hverandre. Shalabais. Men jeg kan ikke kopiere den dritten her. Nei. Det var bare chatten som fucker satt her. Åja. Det var noe som er chatten som klikker. Baby, du har mitt alt, men hvor mange år? Oi, jeg trenger så hjertelig meg. Ok, nå vi gjør det. Ok, er du sikker? Søker, på at vi gjør det slutt med Elastar. Elskling, vi klarer den her. Vi tror please, vi får søke mitt alt, min. Inte gjør dette vanskeligere. Vi har vært sammen i 2 sekunder. Ok, ny person. Please, vi kan forsøke. Stakkars, det er for dårlig samvittig for å starte. Er det? No. Jeg må
sitte her. Hei. Oi, hva faen? Vi drar jo babes i tusen. Hva er det med det persiske mafia-lukket som drar 10-årige gamle jenter? Stakkars der. Please, kom til mitt rom. Kom til mitt rom, please. Please, baby. Vi må fortsette på storyline, kanskje. Kanskje vi skal oppsøke hele storyen. Hei. Det var sender du. Nå, vi holder med Ella Star. For det var det første og det beste vi fant. Takk, baby, mitt alt. Herregud, hun er hodestups forelsket i Sven Grevling. Kanskje vi kan stille sånn pissbreak-spørsmål til. Han liker du på teit. Jeg liker han ikke. Han kommer til å øke forskjellene. Folke. Folke i Amerika. Han suger. Gå til rum. Gå til rum. Oi! Oi! Killer du at jeg har er lettklemt? Hvorfor skjer den dritten av hver eneste gang? Jeg prøver å ha en dyp samtale. Jeg tykker det er viktig å passe på slik at man ikke fryser. Nå går hun tett inn til oss. Ikke at det er lettkledd. Jeg tenker det er viktig å passe på at man ikke fryser. Oi, hva faen? Hva er det du driver med nå? Jeg skriver noe... Hva tykker du om Hillary Clinton? Vi prøver å diskutere liksom verdens problemer sånn med den kåd 10-åring. Elskling, tenk ikke på det. Tenk på oss her og du. Baby, er jeg full deg hans som du ikke vil være? Her må vi oversette. Baby, er jeg stygg? Det føles som du ikke vil være nær. Å, nei, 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 du er ikke stygg. Nei, nei, nei. Nei, jeg har bare aldri blitt med noen hjem før. Tenk for en kjærlighetshistorie det hadde vært da, bare sånn. Ja, ja, når dere møtte hverandre på Movie Star Planet for 20 år siden. Hva er det du driver med? Hva er det? Vi er bare sånn... Kom! Kom da. Hehe. Nei, hun sikter seg inn, og... Prepare for touchdown! Hva er så jævlig å fucka? Åh, nei, helvete! Det her er ikke greit, det her er ikke greit. Det her er god, det her er ikke greit. Du kan skrive et dikt, du. Ella, snella, du er som solen. Vakker, gul, varm. Av med trøyen, baby. Det er liksom, det overrasker meg ikke lenger, for det er sånn, jeg har bare blitt vant til det her nå. Å herregud, hun prøver fortsatt. Baby, hva hender? Uff, jeg ble ukomfortet. Jeg ble dritukomfortet. Jeg skjønner ikke det spillet. Det var den første jenta vi møtte. Ja. Vi bare, og det her er det som skjer. Ikke la barna de spille der, ass. Nei, ikke gjør det. Ikke gjør det. Det er bare sex. Jeg blir uvel. Jeg også blir uvel. Jeg prøvde bare å snakke og holde det fred. Og hun bare går og tar deg klærne, baby. Nå skal vi finne hvertfall noen som syns at det er litt for mye sex på det spillet her. Noen likesinnede. Noen likesinnede mennesker. Det synes jeg. Det er ikke lov til å ri her. Høy, dø. Dø. Ikke ri her. Kan ikke ri. Er du helt... Korka. Korka? Da er det på plass. Ja, da er det på dårlig kjeft. Nei, hun er ikke korkat. Jo. Det er hun. Nei. Oi, hun er jo sur nå da. Oi, oi, oi. Nei, du. Er det? Åh. Åh, shit. Ok. Nei. Du er det. Nå ble det litt sånn, nei. Ingen er korka. Ingen er korka? Nei, ikke du engang. Jo, du er korka. Hva spør om du blir venn? Nei, men se, jeg synes det var litt interessant, fordi nå var det plutselig venner. Var ikke meningen å bli sur, krangla akkurat med kjæresten. Med kjæresten min. Og tok det ut på noen andre. Var ikke tenkt å bli arg, bare... Kjempe med min flickman og lage på noen annens egne... Hæ? Jeg skjønte ikke det engang. Vet du, hvis jeg tar det? Bare... Hvis jeg tar det her? Ikke vær skint, bare slå kjæresten min og ta andre seier. Tusen takk for at du så på denne fantastiske episoden av Movie Star Planet.
tegnet. Hvis du vil ha mer, eller du har noen forslag til hva jeg kan gjøre. Kanskje det finnes noen andre spill som dere vet om, som ja. Ikke nødvendigvis bare er sånn... Sex. Legg deg ned ved siden av meg, ta av deg, skjorte. Og så sjekk han på, hva heter du på Instagram. Ha det bra!